Luke 15 i dag, og i dag skal vi ta opp det som omhandler woke, og si, mange omtaler også som de nymarxistiske tendensene vi ser i samfunnet i dag. Hva mener du om dette, Geir? Jeg mener at woke-kulturen er en uting, det er udemokratisk. Det kan til forveksling minne litt om mot dagbevegelsen som vi så for mange, mange år siden i Norge, hvor argumentene deres stort sett bare var høy latter. Og ja, latterliggjøring og demonisering av motdebattanter. Så det blant annet i studentersamfunnet, hvor det var et aktivt diskusjonsmiljø, hvordan motdag dominerte en del debatter i perioder. Ja. Det er litt av det samme med Våk, der de tar dette keiserens nye klær-syndromet helt ut, at folk som har avvikende oppfatninger blir latterliggjort, ekskludert, truet og behandlet på alle mulige usaklige måter. Det blir veldig personorientert. De går rett på person. Mm. Og dette hører ikke hjemme i et moderne samfunn. Dette er marxisme og nazisme og alle mulige alt mulig uttøy på en gang. Mm. I forhold til ytringsfrihet og demokrati. Amerikanske universiteter er jo blitt nærmest overtatt av denne woke-kulturen, og den frie tanke og den frie tale er død i mange læringsmiljøer, og det sprer seg, og så ser vi til Europa og til Norge. Ja, ja, det har vi jo fått eksempler på med han, lærerstudenten som faktisk ble sparket fra universitetet. Ja, det er sånn at først kunne man skrive en skolestil hvor man hadde en litt kontroversiell oppfatning. Nå blir man nærmest demonisert og erklært sinnssyk hvis man har en oppfatning som ikke er mainstream. Mm. Som er gjerne da, som reflekterer disse dogmene som ytre venstre står for, og politisk vedtatte sannheter. Og her kommer også dette med klimahysteri inn i bildet, som jo da ikke skal diskuteres, og det er fy, og man er en forferdelig person hvis man har motforestillinger. Og helst bør man da ekskluderes fra sin jobb. Det er litt sånn som Keisers nye klær, hvor H.C. Andersen jo da skrev at de som fant på å påstå at Keiseren var naken, eller ikke så de flotte klærne, de var rett og slett dumme og passet ikke i sitt embede. Ja. Og det er faktisk sånn det er blitt. Ja. Nå, Keisers nye klær ser vi i en rekke utgaver i form av forskjellige samfunnstemaer. Og det håndhøyves likt. Ja. Og woke-kulturen er kanskje den fremste eksperten på det. Hvis man betviler eller bestrider noen av de vedtatte sannhetene. Mm. Vi ser jo han, blant annet han Jordan Peterson, jeg vet ikke om du har sett noe ut av han, har jo gått veldig hardt imot det han kaller denne nymarxistiske tendensen som er kommet på banen. Mm. Og jeg skulle si, altså tankesettet er jo nærmest direkte fra totalitære systemer. Du skal innordne deg, og du skal gjøre sånn som konsensus sier, og flertallet sier. Og dette griper jo om seg også innenfor økonomien vår, der vi i dag nærmest har fått en stat som driver kapitalistisk, etter rene kapitalistiske prinsipper med det blir jo det man kaller planøkonomi i bunn og grunn. Det er jo ikke kapitalisme per se, men det er jo det blir jo en selvmotsigelse å si statskapitalisme, men det er jo i regel
uranøkonomi den bedriver. Ja, det er riktig. Ja. Kommentarer? Ja, dessverre så er det blitt sånn. Denne lynsjestemningen da, som oppstår overfor de som har andre oppfatninger enn den offisielle, den gjør jo da at man ikke lenger har ytringsfrihet i praksis. Det som er ille, det er at myndighetene ikke håndhever grunnlovens paragraf 100 hardere enn det de gjør. For det virker nesten som det bifalles fra myndighetenes side, fra mange av de som sitter på Stortinget. De er våk så det holder. Og derfor så er dette å anse som et alvorlig samfunnsproblem, som går helt til topps. Husk å trykke liker og del denne filmen. Det vil hjelpe oss i Demokratene veldig mye. Takk for hjelpen.